Eliassen. Og så blir det en smell der for Solberg Nilsen. Der Eliassen. Veldig galant kast her, Solberg Nilsen. Kjappet seg mot å ta det. Så er det Kristiansen. Han kan fire, og han gjør det. Men han gjør det ikke godt nok. Der Peter Olsen. Kommer seg forbi. Det er glimrende gjort av høyrekanten. Innlegget er godt, og der kommer Breistøl. Det er en meget god mulighet for Lyn rett. Langt ut i feltet heddes inn, og der blir det farlig. Ja, det er veldig, veldig nære på. Det ender opp i klypene til ja, det er lekkert gjort. Bjørntvedt Olsen innenfor 16-meteren. Innlegget! Har da Breistøl! Der kommer skåringen! Og det er Ole Breistøl som gjør det for Lyn! Der er Skau. Skogvold. Godt gjort å kjempe den til seg. Så er han lett på tå også. Meget godt gjort. Her ruller de fint opp, og der kommer utligningen! Og det er en fantastisk goal! Fra Didrik Hofstad. Spillet går videre. Selv. Headingen fra Bjørntvedt Olsen. Det er ikke langt unna. Det er Tromsdalen som forsøker seg. Henriksen. Så kommer skuddet! Og så kommer skåringen! Og det er innbytter Adrian Sandbukt med en perle!